Hva er det du spiser akkurat nå? Hva? Hva er det du spiser akkurat nå? Pølse. Smaker det godt? Tusen takk. Unnskyld meg? Unnskyld? Har du hørt at Justin Bieber er her i nærheten? Nei. Er du en stor Justin Bieber-fan? Nei. Hun er ikke det. Ja, for en fin dag i dag i dag. Ja, en fin dag i dag. Ja. Har du vunnet noe? Nei, det skjedde i postkassa. Ja. Jeg lurte på, kunne jeg fått nummeret ditt? Hvilket? Telefonnummeret ditt. Nei takk, hva skulle du gjøre da? Ringe deg. Nei, skulle du det? Ja, jeg synes du var så vakker. Hold opp på tøysa. Det var pent sagt i gammel navn da, vet du. Ja. Ja, men det greit da, for jeg bare finner deg på Facebook. Ha da. Jeg har det, ja. Kan jeg få nummeret ditt? Altså, ja. Hei. Unnskyld, vi lurer på en ting. Liker du saltpølser? Er det sånn mye bilen din? Nei, det er til Jarlsberg. Det er til Jarlsberg. Hei. Unnskyld. Kan jeg få sykkelen din? Ja. Nå kommer jeg og tar sykkelen din. Unnskyld, kan jeg spørre deg om det? Ja, du spørs hva det er for noe. Ja, hvorfor er blåbær... Nei, hvorfor heter blåbær blåbær når det egentlig er lilla? Det har alltid hett det. Det her er litt blå, da. Ja, men den er jo lilla. Sånn teknisk sett. Ikke det, jeg er ikke helt enig med deg der. Ja, ok, greit. Synes du at jeg er kjekk? Hva skal vi nå? Are you think I'm handsome? Well... What kind of answer to that? What do you want me to say? I don't know. Be honest, I guess. Can I have your number? Hei, har du hørt at Philip Gertsen er her i byen? Hæ? Philip Gertsen. Han har over sånn 2 millioner subscribers på YouTube. Han er jævlig kjent. Hvorfor burde du vite om det her da? Philip Gertsen. Norsk YouTuber. Nøyaktig. Philip Gertsen. Nei. Jeg kjenner igjen Philip. Er det Gertsen? Nei. Er du sikker? Ja. Er du helt sikker? 100%. Da ses vi etterpå. Ha det! Ha det!